Ok. Og jeg får dra til fotografen. Ja, den måtte du dra. Litt opp, men av en eller annen rar grunn. Som sa, vi skal ikke få jobb eller noe sånt. Det er et gjestrom. Døra, faller på døra. Oi. PlayStation. Kontroller. Oi. Oh shit. Hva er det? Ser du hva det er? Det er sånn som står rett utenfor vinduet.